Kjære alle sammen, gratulerer med den internasjonale jordmordagen. Jordmødre, de har en av verdens viktigste jobber. Dere hjelper til ved livets begynnelse og sørger for både trygghet og profesjonalitet i en av de mest sårbare livssituasjoner, både for mor og for barn. Alt står på spill. Som oftest så går det bra, en sjelden gang går det ikke bra. Men dere er der. Som fødende så legger man både sitt eget og barnets liv i andres hender. Dette kan for mange oppleves veldig skremmende. Og da er det avgjørende å bli lyttet til, og bli forstått, både språklig sett, kulturelt og ikke minst som menneske. Fagkunnskapen deres handler om så mye, og blant annet handler det om å se alle akkurat som de er. Jeg vil takke deg spesielt for den store, krevende innsatsen dere har gjort gjennom koronatida. Livets egen rytme har ikke vært berørt av pandemien. Barn har blitt født som vanlig, og foreldre og nyfødte har samme behov som ellers. Disse behovene har dere under vanskelige arbeidsforhold gjort deres aller beste for å møte. Å investere i jordmødre over hele verden er å investere i barn- og mødrehelse. Det er å investere i en god og trygg start på livet. Ja, det er faktisk å investere i livet selv. Tusen takk for det viktige arbeidet dere gjør hver eneste dag. Og igjen, gratulerer med den internasjonale jordmordagen 2021. Tusen takk.